on the dumpers. And dumpers, come back. Det ser man inte varje dag, då.
gjør det nå. En gang til! Nesten, sånn du beller deg nå. Hva faen var det? Kan det være flagg? Hva betyr det, eller? Den fikk vi også med. Nu är det tokig. Du är inte så här kallt, Sofia.